Om du ønsker flere norske selvhypnoser, så trykk gjerne liker på videoene, abonner på kanalen og sett på varsel, så vil du få beskjed hver gang jeg laster opp en ny video. Denne selvhypnosen er laget for å hjelpe deg og guide deg inn i en dyp, behagelig og god natts søvn. Hør kun på denne selvhypnosen når du har lagt deg ned og er klar til å sove. Så sørg nå for at du ligger i en behagelig posisjon mens du forbereder deg på å sove. Så vil jeg at du, med øynene åpne nå, skal fokusere litt over øyehøyde, opp i taket over deg. Og om dette ikke er mulig for deg av grunner som sovemaske eller annet, så kan du bare forestille at du fokuserer på et område i taket, litt over øyehøyde. Så ved at du nå skal løfte opp pekefingeren på den venstre hånden din opp i luften, strekk pekefingeren din oppover så langt opp du klarer og hold den der. Om et litt øyeblikk skal jeg telle fra 3 til 1, og da vil jeg at du, veldig, veldig rolig, skal la pekefingeren din få senke seg ned tilbake mot underlaget, veldig, veldig, veldig sakte. Så fortsett nå, fokuser opp i taket, litt over øyehøyde, og nå på 3, 2, 1, veldig rolig nå, enda roligere, veldig, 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 veldig rolig, la den pekefingeren få senke seg nedover. Og mens den pekefingeren nå senker seg rolig, rolig nedover, tilbake mot underlaget, nå la øyelokkene dine veldig, veldig rolig, i takt med fingeren, få begynne å lukke seg nedover og igjen. Sånn at pekefingeren berører underlaget, så er øynene dine helt igjen. Veldig, veldig rolig nå. Så la den fingeren få senke seg rolig ned, mens de øyelokkene rolig glir igjen. Om øynene dine allerede ikke har lukket seg nå, så bare la de øyelokkene få lukke seg helt ned, mens du lar den fingeren og hånden få slappe helt av. Og mens du ligger rolig, avslappet nå, og gjør de siste tilpasninger, sånn at kroppen din vet at det er tid for å slappe av, at det er tid for å slippe taket helt, og gi slipp på alle anstrengelser, stress og bekymringer som kanskje har vært der i uker, måneder og år som har gått. Det er tid for å være stille. Før vi begynner denne reisen inn i den helbredende skogen, så vil jeg at du nå skal begynne med å ta noen veldig rolige, dype åndedrag. Og jeg vil at du skal puste så rolig at du bruker minst 7 sekunder på hvert åndedrag. Så begynn nå med å først puste helt ut, og nå pust veldig, veldig rolig inn sammen med meg nå. Pust rolig inn. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hold pusten der et par sekunder. Og veldig rolig ut nå. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sånn ja, og pust rolig inn. 7, 6, 5, sånn ja. Øker oksygenet inn i blodet ditt, opp til hjernen din. Får deg til å bli mer avslappet nå. Og igjen, pust rolig ut. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sånn ja, pust rolig inn. 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Og nå, bare la pusten din få gå inn i sin egen rolige, automatiske, naturlige rytme og gange. Så jeg vet at du skal forestille deg nå at du drømmer en drøm. Og i den drømmen så befinner du deg ute i naturen en nydelig dag. Så forestill deg nå at du er ute i naturen, og om ikke det er noe klart, tydelig, detaljert bilde som kommer opp med en gang, så er det helt greit. Bare tenk at du har det foran deg, de tingene jeg prater om, mens du bare fokuserer oppmerksomheten på lyden fra stemmen min, så vil underbevisstheten din ta deg dypere nå og gjøre det klarere for deg. Så forestill deg nå at du er ute en herlig dag. Du
kan forestille deg å være ute i naturen og puste ren, frisk luft dypt ned i bunnen av lungene dine. Temperaturen er perfekt for deg, og jeg vil at du skal forestille deg nå at du går oppover en sti. Du kan forestille deg å kikke ned på føttene og se stien under deg. Du kan forestille deg å se gress, steiner, sand og kanskje litt mose på noen av steinene. Du føler deg rolig, avslappet, trygg, selvsikker og rolig. På den ene siden av denne stien så er det en nydelig skog, og på den andre siden så er det en del trær og tydelige åpne gressletter. Sola skinner og det er behagelig varmt. Og du føler deg behagelig, komfortabel og glad mens du fortsetter inn i sinnet ditt og foreslår at du går videre nedover denne stien. Litt lenger der borte så er det en vei som går igjennom skogen, og du forlater nå stien og går inn på denne veien. Og du blir klar over at denne veien fører inn til en magisk del av denne skogen, som har helbredende egenskaper. Så nå, i denne drømmen, hvor du fortsetter å gå nedover denne veien fra stien, så blir det litt mørkere nå, og det er omringet av høye, tette trær. Det er villblomster å se i små klynger ved trærne, der sola kommer imellom de tette tretoppene før lyset treffer bakken. Og en herlig lukt. Forestill deg nå en behagelig, herlig lukt. Du er ute i naturen. Det er så stille og fredfullt her nå. Du føler deg rolig, avslappet. Du kan føle en indre ro bli sterkere nå, denne helbredende energien som ligger i denne skogen kan begynne å trekke inn i hver celle og fiber i hele deg. Du fortsetter å gå nedover veien, og du går over noen røtter som kommer opp noen steder i bakken fra trærne, og du tråkker over noen brekte greiner som ligger der i veien. Du ser forskjellige nyanser av grønnfarge på bladene og gresset og andre planter som vokser her. Litt lenger der borte så kan du se at det er en liten elv som renner. Litt lenger der borte ved veien som du går på. Og mens du nærmer deg nå, så kan du forestille deg å høre vannet som renner. Eneste avbrytelsen av vannet som renner er lyder fra en og annen fugl som flyr over deg eller sitter der borte oppe i treet. Du føler deg rolig og avslappet mens du fortsetter nedover. Det er en herlig dag, og alt er så fredfullt og rolig. Foran deg nå så kan du se et stort tre som er brekt og ligger vannrett på bakken. Du bestemmer deg for å gå bort til det treet for å hvile deg litt og nyte den herlige naturen. Og mens du nærmer deg treet, så blir du klar over hvor sliten du begynner å føle deg. Sliten, men på en behagelig, avslappende måte. Du setter deg ned på treet, og du kan merke det den ruglete overflaten på barken, på treet ved hånden din. Litt av barken har begynt å falle av, og du river av en liten bit, og du ser på det fantastiske, fine og glatte treverket under der hvor barken satt. Og mens du sitter her og nyter naturen, lyden fra bekken og de fine blomstene, trærne rundt deg, eik, furu, alle de andre trærne, mens du sitter der, så begynner sinnet ditt å vandre.
til andre behagelige tanker og følelser, og du begynner å dagdrømme. Og i dagdrømmen din så merker du deg et spesielt eiketre som er helt fullt med eikenøtter. Og du tenker over hvordan dette eiketreet en gang var en eikenøtt som falt ned der hvor akkurat dette eiketreet er nå. Og det begynte å vokse, og det vokste og vokste, år etter år, sterkere og sterkere. Og i dagdrømmen din der nå ved eiketreet, så merker du at du plutselig er veldig tørst. Du begynner å kjenne rundt på deg om du har noe med deg som du kan drikke. Du finner ingenting. Plutselig kan du se det lyser opp et stykke lenger innover i skogen. Og du kan føle at du blir fylt med en indre fred og ro. Og du føler en dragning imot dette lyset. Så du begynner å gå i retningen av lyset. Og ettersom du kommer nærmere, så kan du se at det er et lite tjern som lyser opp. Du går helt bort til tjernet. Og når du kommer frem og kikker utover tjernet, så er det det reneste og klareste vannet du noen gang har sett. Rundt hele tjernet, i vannkanten, så lyser det opp. Det kan nesten se ut som det sitter små ildfluer tett i tett, bortover hele kanten rundt, hele tjernet. Men lyset er litt mer blåaktig. Du står der og er helt fascinert av synet og kikker utover. Og nede ved vannkanten, litt lenger der borte, så står en stor stein. Du går bort til denne steinen, og du setter deg ned. Du sitter der og kikker utover tjernet. Du bøyer deg ned, folder hendene sammen. Du tar hendene ned i vann og løfter de opp. Og det er nesten som det glinser av sølv i vannet. Og du drikker det. Og mens du drikker dette vannet, så trekker det inn i alle celler og fibre i hele deg. Setter i gang kroppens egen helbredelseprosess. Der hvor det er behov for det. Det er så forfriskende, avkjølende, klart, herlig. Rensen og smørene helbreder hele deg. Og mens du forestiller deg å drikke videre, så går du enda dypere nå. Plutselig så er du tilbake fra dagdrømmen. Og du finner deg selv igjen, sittende på treet som ligger der vannrett i veien. Og du føler deg så rolig, så fredfull, så avslappet. Igjen så opplever du å føle deg så trøtt nå. Så avslappet, så rolig. Så du reiser deg opp
Og litt lenger der borte så kan du se et stort tre. Et tre som ligner veldig på dette eiketreet i dagdrømmen du akkurat hadde. Du går bort til dette treet og du setter deg ned. Sånn at du sitter med ryggen inntil treet. Du føler deg så trøtt, behagelig sliten, og under dette treet, i denne helbredende skogen, så lukker øynene dine og driver inn i en dyp, dyp søvn. Og i denne søvnen, så drømmer du en drøm. Og i denne drømmen så befinner du deg på akkurat samme sted, under dette treet, i denne magiske skogen. Og en myk, fredfull energi begynner å utvikle seg. En myk, helbredende energi som begynner å ta form som en tåkedis. Som skinner av et mykt, behagelig blått lys. Og du kan nå kanskje til og med se for deg dette lyset, om du bruker den kreative delen din riktig. Et nydelig, mørkeblått, behagelig lys som begynner å utvikle seg rundt deg, under dette treet, i denne drømmen. Inni deg nå, inni sinnet ditt, mens du begynner å slappe av. Dypere nå vil du se for deg dette behagelige, mørkeblå lyset som bringer deg i en sirkel av trygghet, helbredelse og fred. La dette stille, mystiske lyset av behagelig, blå energi får ombringe deg og fjerne og helbrede enhver bekymring du måtte ha. La det hjelpe deg til å slippe fri fra enhver frykt du måtte ha. La dette helbredende blå lyset, veldig stille, veldig lett, nå skape en sirkel av velbehag og komfortabelhet som du vil sovne i veldig snart. Så forestill deg nå å puste inn fred, helbredelse, og puste ut alle anstrengelser, stress, problemer og bekymringer som måtte ligge der. Og mens du fortsetter nå, forestill deg å bare sitte der og puste inn den helbredende, fredfulle energien, så skal jeg telle bakover fra 12 ned til 1. Og med hvert tall jeg teller nedover, så vil du føle deg mer og mer trøtt, avslappet og komfortabel. Mer og mer søvnig. 12. 11, 10, dypere og dypere, mer og mer avslappet, 9,
6 5 Med hvert tall jeg teller nedover For hver utpust Med hver tanke som passerer Så går du dypere og dypere ned i søvn 5 4 3 2 og 1 Og mens du fortsetter å gå dypere nå inn i sinnet ditt forestill deg hvordan du hadde sett ut om du var totalt avslappet. Hvordan hadde kroppen din vært plassert? Hvilken situasjon hadde du befinnet deg i om du var totalt avslappet nå? Så forestill deg nå å se deg selv totalt avslappet. Hvordan hadde kroppen din vært plassert? I hvilken situasjon er det du forestiller deg selv totalt avslappet? Hvordan er det ansiktsuttrykket ditt er? Hvordan er det pusten din går? Tenk nå at du har deg selv totalt avslappet foran deg nå, inn i sinnet ditt. Og så vet jeg at du skal bruke den fantastiske, kreative delen av det underbevisste sinnet ditt og forestille deg nå at du, akkurat som i en film, eller som du tapte en drakt eller et plagg med klær, forestiller at du bare smelter inn i kroppen til den totalt avslappede deg. Så du kan forestille deg å bare være så totalt avslappet akkurat nå. Og herifra, nå, hvordan er det du hadde vært om du var dobbelt så avslappet som dette? Forestill deg selv nå, dobbelt så avslappet. Hvordan hadde da kroppen din vært plassert? Hvordan hadde posituren din vært? Hvordan hadde pusten din beveget seg? Hvilken situasjon er det du hadde vært i om du var dobbelt så avslappet? Så gjør det bildet klarere, skarpere, mer fargerikt og detaljert. Bring det nærmere. Og så bruk nå den fantastiske, kreative delen av sinnet ditt og forestill deg at du akkurat som i en film, eller som du tapte en drakt eller et plagg med klær, foreslår å smelte inn i kroppen til denne totalt avslappede deg. Du føler deg så rolig, så fredfull, så avslappet, mer og mer avslappet. Mer og mer søvnig, mer og mer rolig, og mens du går dypere ned i søvn nå, så kan du føle hendene dine, og mens du merker deg følelsen i hendene, så kan den ene hånden din føles litt varmere enn den andre, mens du går dypere ned i hypnose, inn i søvn, rolig, behagelig avslappet, og du trenger ikke bevisst å registrere hvert ord jeg sier, så avslappet. Nå trenger ikke du bevisst å registrere hvert ord jeg bruker. Det er på det bevisste nivået. I søvn så jobber hele sinnet ditt for deg.
og du vil våkne på morgenen til den tiden du har bestemt, eller den tiden som er riktig for deg. Og du vil våkne med fornyet energi etter en god, dyp søvn. Ingenting kan bry deg eller plage deg mens du går dypere og dypere for hver gang du puster ut. Og mens du fortsetter å gå enda dypere inn i søvnen, nå skal jeg telle nedover fra 10 til 1. Og med hvert tall jeg teller bakover, så vil jeg at du skal ta et dypt åndedrag inn, fylle lungene opp så mye du komfortabelt klarer, og så puste ut veldig forsiktig og rolig. Så da starter vi med tallet 10. Pust godt inn. Fyll lungene opp så mye du komfortabelt klarer. Hold det der et par sekunder. Og bare gi slipp. Og la utpustningen skje helt automatisk. Mens du slipper taket på dagen. På alt ansvar og bekymringer. 9. Pust godt inn igjen. Sånn ja. Fyll lungene opp så mye du komfortabelt klarer. Hold det der et par sekunder. Og bare slipp taket og la utpustningen skje helt automatisk. Og gå dypere. Sånn ja. 8. Pust godt inn igjen. Puster inn livsgivende oksygen. Og bare gi slipp. Og la utpustningen skje helt automatisk. Slipper taket og går dypere. For hver gang du puster ut. 7. Pust godt inn igjen. Sånn ja. Og slapp av. Og gi slipp helt. Går dypere og dypere nå mens du fokuserer oppmerksomheten på lyden ifra stemmen min. Mens du lar stemmen min guide deg og ta deg dypere og dypere inn i en trygg, komfortabel søvn som varer helt til det tidspunktet som er riktig for deg å komme tilbake. 6. Pust godt inn. Fyll lungene opp så mye du komfortabelt klarer. Hold det der et par sekunder og gi slipp totalt nå. 5. Pust godt inn igjen. Rolig, fyll lungene opp så mye du komfortabelt klarer, og bare gi slipp og la utpustningen igjen skje helt automatisk. Vi er halvveis nå. 4. Pust godt inn. Fyll lungene opp. Og slipper taket nå mens du puster rolig ut. Og du kan merke deg følelsen av ro, velvære, avslapning som fyller hele deg nå. Tre. Pust godt inn. Sånn ja. Hold det der et lite øyeblikk. Og puster ut og slipper taket helt. Vi er nesten der nå. 2. Pust godt inn, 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 inn. Fyll lungene opp så mye du komfortabelt klarer, og så puster ut lett og rolig. Og et siste dypt åndedrag inn nå på tallet 1. Og bare gi slipp og la så pusten gå tilbake inn i sin egen automatiske rolig rytme og gange. Puster dypt, rolig og jevnt. Begynner å føle deg så avslappet, så fredfull, så avslappet.
armene og bena føles mer og mer behagelig, tunge og trøtte. Hele kroppen begynner å føles ganske så tung og trøtt. Gradvis mer og mer behagelig, avslappet. Men armene dine, de kan føles enda mer avslappet, mens du lar føttene dine gå dypere ned i søvn. Nå, mens du merker deg følelsen i føttene, lar du armene dine gå dypere ned i søvn. Nå, mens du hører stemmen min, musikk rolig i bakgrunnen, vil også den indre stemmen din gå dypere ned i søvn. Nå, mens den indre stemmen din prater og vandrer frem og tilbake, ut og inn av bevissthet, så vil også du gå dypere ned i søvn. Og nå, i den delen av sinnet ditt som bevisst aktivt fokuserer på meg, begynn rolig nå og tell bakover inni deg selv ifra 240. 240. 239. 238. 237. 236. 235. 234. 233. Sånn, ja. Fortsett å telle rolig bakover inn der nå, frem til du finner det så mye lettere å bare la være å telle. Gi slipp. Gjør ingenting når du kommer ut av det og teller feil eller glemmer et øyeblikk. Om du vil, så kan du begynne omtrent på samme sted igjen og samtidig legge merke til at du ikke legger merke til om du kommer ut av det eller stopper et øyeblikk før du teller igjen, og så driver av sted og gir helt slipp. Og hver gang sinnet ditt vandrer, så går du dypere og dypere. Føler deg så rolig, så avslappet. Sov nå. La deg selv synke dypt, dypt inn i søvn. Og du vil våkne på morgenen til den tiden du har bestemt, eller den tiden som er riktig for deg. Du våkner med gode følelser og fornyet energi. Så nå, la musikken ta deg inn i søvn. Nå, la musikken ta deg inn i søvn. Forlater den fysiske verden og driver ned igjen uforstyrret, trygg, dyp søvn. Sov nå. Ingenting bryr deg eller plager deg. Ingenting kan forstyrre deg nå mens du synker ned i søvn. Sover uforstyrret og avslappet. Sover dypt, rolig. Nå, la musikken ta deg inn i søvn. Sov nå. La musikken ta deg dypt, dypt inn i søvn. Nå driver av sted inn i søvn.